Det er en ganske god historie. Dette er jo helt vilt. Halleien, ja. Alle bergensere ser hvor vi står nå. I dag har jeg lyst til å snakke om døden og likkisten og Langebrødet. Og derfor står vi her med Fløibanen. Ja, nå kan du lure. Nei, du skjønner det at historien i dag, den skal handle om kjelkerenning, eller krybberenning i Bergen i gamle dager. Og hva er det å bedre enn å stå her med nedgangen til Fløibanen? For det at i gamle dager så sa de at de pleide å starte med fløypil, og så rente de hele veien ned her, ja faktisk helt ned til torget. Døden, likkisten og Langebrødet. Merkelig navn. Det var navnet på noen av de kjelkene, eller krøbbene som det het på godt bergensk, som rant i Bergensgaten i gamle dager. Og jeg tenkte at litt av den historien måtte være interessant å høre for vi som lever i dag òg. Holberg omtaler skøyter som en populær vinteraktivitet. I Bergen unngikk derimot selv rikfolk langrennsskiene. De var redd for å bli stemplet som damegutter hvis de skulle gå på langrennssku, og det ble gjort grundig narr av. Så selv de som med penger ville aldri røre et par langrennsski. Det de derimot gjorde, de gikk på små ski, på en sånn størrelse med en fot. Så hadde de da stål på undersiden, og det var veldig populært. Jeg fant et sitat fra en gammel bok, og der står det at bergensungdommen var fullstendige sirkusakrobater og sjonglerte på småski verre enn noen Sonja Hennie på skøyter. Men det var likevel kjelkerenningen, eller krøbberenningen som det het, som var den mest populære aktiviteten, har jeg forstått. Og denne da selvfølgelig ble gjort på byens allmenninger og i byens gater og smau, var jo samtidig også den aktiviteten som virkelig var uglesett av øvrigheten, av politiet. Krøbben, eller kjelken, varierte i størrelse, men kunne gjerne være de skulle gjerne være lengst mulige. Ja, og krøbbene de ble jo ikke bare brukt til å renne med. Opprinnelig kan jeg jo tenke meg at dette var et transportmiddel for å få varer hjem. Og det ser vi jo et typisk eksempel her fra begynnelsen av 1950-tallet. Her kommer far hjem og har vært og handla og trekker seg over torget med. Ser dere pipen står opp ned her og har med seg da en kasse med et eller annet oppå krøbben. Ganske tøft. Bergens Tidende hadde en liten gjennomgang av gamle krøbber rundt 1970. Og der fant de eksempler på kjelker som var oppi 3 meter, hvor det var plass til 10-12 gutter om bord. De største guttene hadde da jobben med å trekke kjelken opp bakkene. Ned igjen for jo disse her kjelkene som stridsvogner gjennom gatene, så det lynte ild fra meiene. Og folk måtte kaste seg ut av veien for å unngå å bli skadet. Her ser vi eksempel på akkurat dette her. En sitter bak og styrer litt, og en sitter fremme og styrer med beina. Og det var da vanlig at de gjerne brukte en skøyte for å klare å styre. Ganske artig, egentlig. Krøbberenningen, dette var vanlig for finfolk og menigmannsbarn. Og like mye for barn i alle aldre. Yngre sjøfolk som var hjemme, for eksempel, var noen av de ivrigste som deltok i denne formen for, hva skal vi kalle det, friluftsliv. Krøbben var i myndighetenes øyne et av de mest uønskede elementene i bybildet. Allerede i 1713 prøver politimester Klaus Fasting å få forbudt krybberenningen. Han skriver så greit at den utilbørlige og skadelige uskikk hvilken en del personer og drenge her i byen om vintertids pleier å begå med at renne på krybber, slæder og dess like langs ned at allmenningene daglig mer og mer tiltager, hvorav både fare og uleilighet for forbigående at befrykte. Ja, vi forstår egentlig det de egentlig sier er at de vil ha forbudt disse krybbene fordi at det er til fare for omgivelsene. Og vi forstår jo det egentlig. Det var allmenningene som ofte var brukt. Og byens allmenninger var jo travle områder i gamle dager. Der trafikken med folk og hester var stor.
Og der det også foregikk forskjellige former for annen form for virksomhet. Ser du på Dreier sine bilder, så ble det brukt, allmenninger brukte små markedsplasser til å selge ved, for eksempel. Og vi vet at strilene fra Nordholland kom og satt opp prøvehus på allmenningene som før de plasserte husene der de skulle stå. Altså prefabrikerte hus som de tok med seg til byen. Så det skjedde mye på disse allmenningene da. Vel, fasting ville derfor forhindre at folk rente med sleder over dette, for det kunne jo bli personskader. Og en annen ting var jo også det som fulgte med. Selvfølgelig renner du nok med en slede eller med en kjelke eller hva du pleide å gjøre i barndommen, så vet du at det blir jo klink is ut av det, sant? Og for å forhindre at det ble såpeglatt, for eksempel i tilfelle en brann og den type ting, så ville man ikke ha glatte allmenninger. Vel, dette forbudet i 1713, det så ikke ut til å virke. For i 1734 prøver han igjen å forby krøbberenningen med trussel om arrest og straff. Og dette mente han selvfølgelig var til bergensernes beste. Sannsynligvis var jo ikke dette spesielt effektivt heller. Vi vet hvordan det er med unger og ungdommer og snø. Det skal jo være litt gøy. For i 1767 prøver de igjen å forby krøbberenningen med trussel om korperlig straff, som det heter. Pengemult for å stoppe byens ungdom og læredrenger for å renne på kjelke på allmenningen. Ingenting ser ut til nyttet. Og så til slutt i 1774 så kommer det faktisk et kongelig reskript fra kongen nede i København. Så prøver det virkelig å få forbudt denne renningen. Her heter det: krøbberenden der i byen, altså Bergen, er en like så gammel som farlig uskikk, der så vel børn og drenge som voksne mann og kvinnfolk, så snart snedføre dertil er bekvemt, glide eller renner på de såkalte krybber. Når det er snø, dyrkes denne uskikken både på sønn og andre dager, og både på dag og nattestid, under skrålen og skriken, heter det. Vel, vi ser her, dette var jo tydeligvis ganske bra likestilling, for både gutter og jenter i alle aldre var med på dette her. Og straffen som kom opp, det var jo heftige greier. Uten skånsel av hva stand eller kjønn de er, så er straffen en måneds tukthus eller mulkt på 4-5 riksdaler i tillegg til saksomkostninger. Ganske saftig. Foreldre og håndverksmestere skulle da betale skulle sørge for at sine betalte. Og bøtene, ja, de skulle jo da selvfølgelig deles mellom angiveren, han som fortalte at det ble rent på kjelke, og politikassen, og de fattige i byen. Jeg vet ikke hvor mye så verre de fikk, men jeg kan tenke meg hvor det meste havnet. Vel, nye forbud kom, for dette ser fremdeles ikke ut til å ha nyttet. Og sannsynligvis var dette like nytteløst som tidligere. For i 1793 så hører vi om politimester Olsen som prøver å stoppe dette her. Og han også har et politiopprop hvor han da skriver: «En skjønt det så vel under korperlig straff som pengemult er, byens ungdom og læredrenger forbuden på byens allmenninger å renne på kjelke, så erfares det dog at herimot under tiden handles. Kane eller sledefart etter klokken 10 om kveld er også forbudt, især av uforsiktig ungdom og beskjenkede mennesker.» Vel, ingenting ser ut til å ha nyttet. Problemet fortsetter, og på sin her sagt, selvfølgelig utover på 1800-tallet. Jon Paulsen, som beskriver sin barndom i 1850-tallet, forteller for eksempel at han hadde ikke kjelkeskjøl eller krøbbeskjøl. Han fikk sitte på med søsteren sin friar, som var skipsfører. Skipsfører Bentsen het han forresten. Og han forteller også at når man hadde kommet ned bakken, da skulle man passe seg, for der kunne politiet stå oppstilt. Konstablene fikk nemlig, ifølge folkemunnet i 1850-årene, 50 øre for hver kjelke de klarte å få brakt inn til politikammeret.
og betjentene stormet derfor ut av et smug når du minst ventet det, og hev seg på for å arrestere kjelkene. Guttene på sin side, forteller Paulsen, sprang for livet med krøbbende dansene etter seg, ned og opp trapper, inn og ut av smug og trange gater, unna for enhver pris. Og ble det seg guttungene tatt, ja, så gikk da kjelken eller krøbben i arrest. Og Paulsen forteller da at både politiet og guttungene var mest tjent med at man klarte å skrape sammen multen for å få krøbben ut igjen av arresten. Fordi at politiet ville heller ha 50 øre i lommen for å få gi fra seg krøbben. Og guttungene, de ville jo ikke ha det som var straffen. Det var jo offentlig ris, eller på reven på godt norsk. Så de hadde en eller annen form for terrorbalanse her. Men det nytta jo ikke dette her heller. Og politimester Magelsen prøvde i 1869 da på nytt et like nytteløst forbud mot skøyteløp og kjelkerenning. Og det ble veldig mye rabalder da òg. Og da rykket like godt byens 20-gutter ut en annonse i en av byens aviser. Og den er bra, den er jeg bare nødt til å få lese, altså. Guttene skriver: «Da det så sjeldent kommer på at vi kan renne kjelke her i byen, og aller helst på tvers over Strandgaten, er det vi herved anmoder alle kjørende, ridende og gående, især gamle kjerringer og liktårnfulle menn, om å holde seg borte fra våre rennebakker i disse dager. Formentlig lørdag, altså spesielt lørdag. Vi kan sannelig ikke skrike høyere av veien enn vi gjør, og det kan ikke skille oss om vi slår noen gamle kjerringer mer eller mindre i hel. Det blir nærmest deres egen sak.» Ganske heftig. Dette fikk de inn i avisen som et oppslag. Vel, i 1880-årene så huserte den beryktede konstabelinspektør Fredrik Sallikatt også i Bergen. Og han prøvde jo selvfølgelig da også blant mange andre ting å forby krøbberenningen. Ja, både fordi den var farlig for byens borgere, som han skrev, men også fordi slagsmål og uorden svært ofte dukket opp i forbindelse med disse krøbbeturene, som kunne jo gå vanvittig fort for seg. Og med opp til 10 personer på kjelken, måtte man, og når farten ble voldsom, så måtte man jo regne med skader både på akerne, fotgjengerne, gjerne på ridene og på vogner. Så til tross for gjentatte forsøk fikk man aldri stoppet krøbberenningen. Og nå har vi sett bilder av til langt opp i vår tid. Og så sent som i 1916 hører vi at folk blir brakt inn. Da blir løsarbeider Andreas Olsen innbrakt til politikammeret for å renne på en krøbbe i Søndre Almenningen. Han slapp dog med en advarsel, står det så fint. Ja, det er ganske morsomt å lese på alle disse episodene på det som kan skje. Krøbbemannskapene kom gjerne i full fart ut på almenningene og gaulte av det de hadde av røst i brøstet. Av veien! De unge sjøfolkene som var ivrige på dette, var jo vant til fart. Og da kunne det egentlig gå skikkelig galt. Det hendte visstnok jevnlig at farten ble så stor at krøbben fikk vinger og suste ut på en brygge og rett i sjøen. Så det kunne tydeligvis gå for seg for disse sjøgutene. De kom virkelig til skyss. Når det gjelder skader, ble det nok et betydelig antall personer skadet under påkjørsel og etter å ha kastet seg av veien. En av de mer kuriøse ulykkene derimot skjedde på Landås. Og det er avisen Dagen som forteller at i januar 1936 er 4 bergensgutter kommet til skade. 2 av de alvorlig etter at de har kjørt på en ku. Det gikk for seg. Til tross for dette så var jo kjelker og krøbber en del av bybildet til langt opp på 1950-tallet egentlig. Og dette er jo egentlig ganske godt dokumentert i bildematerialet fra denne tiden. I dag, jeg vet ikke jeg, men vi mangler vel kanskje det vesentlige her da. Snø. Vi har masse bilder av dette her. Gå inn på markusuib.no dere, og søk på kjelke eller krøbbe, så vil dere se. Det er kjempemasse artige motiver fra Bergen i riktig gamle dager.